Arne, dette har jo gått veldig bra i år. Det er en fare med å ta veldig store grasavlinger. Det er jo at vi tar ut veldig mye næringsstoffer. Men hvordan har du gjødsla enga i år? Vi brukte jo husdyrgjødsel før og etter første slått. Og så har vi satt opp en gjødselplan som vi har fulgt på gjødselnivå med mineralgjødsel. Vi kjørte én gjødsling på første, andre og tredje slått. Og så hadde vi jo et lite forsøksfelt der vi overgjødsla med litt ekstra. Så det hadde vært litt spennende å sett. Kanskje vi nå skulle tatt en prøve for å se hvordan den jorda der har stått seg i forhold til den som bare har fått gjødsel én gang. Men jeg ser jo absolutt at det er en fare for at nå når vi øker uttaket, så har vi tilført for lite næring i år. Ja, nå har vi jo bestilt mineralanalyser av grovfôret ditt. Og jeg tror det blir veldig spennende å lage en sånn næringsstoffregnskap gjennom vinteren. Og se om det er noe vi kan gjøre annerledes til neste år. Ja, ja, og det er klart at jeg skal jo forvalte jorda mi og på en måte tjene av det som jeg høster av. Og da hjelper det ikke hvis jeg kun tar ut i banken og ikke tilfører nok. Ja. Da kjører jo jeg egentlig dette her litt på grunn av selv. Så jeg må jo være veldig nøye med at jeg tilfører nok næring. Ikke for mye, men akkurat passe. Så det blir veldig spennende å se hvor mye vi faktisk har høstet. Og hva vi har tilført og hvordan den balansen er som vi snakker om. Det som er spennende nå, Arne, det er jo det nye gjødselregulativet det jobbes med. Og jeg frykter jo et regelverk som gjør at dyktige bønder blir begrenset på bruk av nitrogen og fosfor. Og derfor tror jeg det næringsregnskapet er så viktig for å vise at det er ikke noe feil å gjødsle riktig og få god utnyttelse av tilført næring. Så jeg vet ikke hvordan du ser på det. Nei, jeg deler bekymringene litt. Jeg synes jo at som en bruker av det flotte kulturlandskapet rundt her, en forvalter av det, så føler jeg meg bedre når jeg vet at jeg har levert ut mer produkter som er basert på de ressursene som er rundt meg her i stedet for innkjøpt vare. For det er klart at alternativet mitt med en lavere gjødsling er at jeg får lavere proteinnivå i graset mitt. Jeg får et dårligere gras, og jeg må supplere med mer innkjøpt protein. Og da proteinet, da vet vi, da kommer ikke ifra Hedmarken. Da kommer ifra Brasil, og da kommer på kjøl. Og jeg synes det er veldig viktig at vi lager et gras som er tilpasset at vi kan bruke mest mulig norsk korn i kraftfôrvarene våre. Da er det snakk om totalberedskap og en best mulig rustet matproduksjon i en usikker verden.